Løp blåmarka stier i Østmarka. På vei mot Bøler eller Skullerud eller et eller annet. Ikke løpt der før. Men kommer nok fram. Hei, her er blått igjen. Et par steder med ekstremt bratte bakker. Så en kilometer er ikke på 10 minutter. Altså ned på 4, så skog er moro. Og neste helg, torsdag, nei, Telemarks tøffeste, lørdag 7. september, klokka 9. 82 kilometer skogsti ultra, sånn mellom lett, vanskelig, litt fjell og litt sånn. Og da, hva egner seg bedre da enn de mine nye rå innover 8-sko, røde selvfølgelig. Ikke noe skjørt-matching i dag. 190 Callen. Sånn, jeg ser om vi spretter opp her. Ta bra grep, ass. Det er ikke noe sånn veldig bratt her, men det var det. Skal vi se. Oppover her er det greit. Jeg har løpt en 6-7 kilometer og satte på ut en halvannen time eller noe sånt. Så temperaturen er fin. Her er det bare å kjøre videre.